Det ofte mange som spør oss om hvorfor det så små forskjeller i de alternativene og de statsbudsjettene som legges frem hver eneste høst på Stortinget. Det mange som spør oss om kan ikke vi flytte på mer penger, kan ikke vi gjøre større grep. Mitt svar da alltid at for det første det mye i budsjettet som låst fast fordi det viktige, stabile ting rundt folks hverdag. Det andre at i norsk politikk så det stegene, ikke det du gjør det ene året, men stegene over flere år, som avgjørende for å se hva som forskjell på partier, hva man gjør for fremtiden. Høyres alternative statsbudsjett viser våre steg i en retning som både kommer til å sørge for mer varig velferd, men ikke minst også en retning som sørger for at vi har en bærekraftig vekst, en vekst som gjør det mulig både å prioritere velferd og velferdsutfordringene og sørge for at de varig og at norsk næringsliv går bra. Høyres utgangspunkt den visjonen vi har satt fast om at vi skal skape et samfunn med muligheter for alle. Det dreier seg for øyeblikket om å sørge for at alle har mulighet til å kunne få en jobb. Alle har mulighet til å kunne bruke sine talenter og bekjempe de største klasseskillene som vi har i vårt samfunn, nemlig forskjellen mellom de som i arbeidslivet og de som står utenfor arbeidslivet. Vi mener at en varig velferd finansieres først og fremst og skapes først og fremst av at vi sørger for at norsk næringsliv konkurransedyktig og skaper nye jobber hvert eneste år fremover. Statsministeren startet dette året i sin nyttårstale med å stille spørsmål og si han skulle ha en stor diskusjon om hva vi skal leve av etter oljealderen. Jeg mener det en stor og viktig sak. Men hvert steg på å få til det vi skal leve av etter oljealderen, det gjør vi hvert eneste år når vi handler budsjett, men også hver eneste gang vi behandler saker i Stortinget, for det rammebetingelsene rundt det. Vårt alternative budsjett dreier seg om å sørge for å investere for fremtiden, sånn at vi kan møte både 2020, 2030 og 2040 med en mer konkurransedyktig økonomi, med mer lønnsomme arbeidsplasser, med større skatteinntekter, fordi vi har valgt å skape mer, ikke å skatte mer. Og det ikke slik som finansministeren sa, at skattekutt nødvendigvis blir velferdskutt. Han har selv vært med på skattekutt som ikke har gitt velferdskutt. I 1992 var vi enige om en skattereform med skattekutt som ga bedre og mer inntekter fremover. Det samme gjorde vi i 2005. Vi har fått mer skatteinntekter etterpå, fordi skattelettelsene som den gangen ble gitt, faktisk har gitt oss både dynamiske effekter og bidratt til mer vekstevne i økonomien. Og det samme kommer det til å gjøre når vi fjerner det mest vekstfiendtlige vi har i norsk økonomi i dag, nemlig formuesskatten, som gjør at mange av de små og store bedriftene vi har rundt omkring i landet, må ta av egenkapitalen, hele gjødselen de har for å kunne vokse videre, for å betale skatt hvert eneste år. Og det har altså fordoblet seg, den skatten, de siste årene under den rød-grønne regjeringen. Men det ikke bare det vi må gjøre. Det viktig å holde makroøkonomien på plass. Det viktig, og derfor har vi også sagt at hovedrammene rundt dette budsjettet vi enige i når det gjelder hvor mye penger vi bruker i kampen mot at vi for eksempel skal få økt rente, økt kronekurs, så dette budsjettet tilpasset. Det som ikke tilpasset prioriteringene internt i budsjettet. Det for lite prioritering, forskning, utvikling, kunnskap og kompetanse, av veibygging og av det som altså stimulerer til at vi får styrket bedriftene fremover. I et samfunn som skal ikke ha for store forskjeller, nettopp det å gi tilgangen til å skape økonomisk vekst og grunnlag for å finansiere velferdssamfunnet viktig, men også at det arbeidsplasser nok. Det derfor en nødvendig forutsetning. Men det ikke den eneste forutsetningen. Den andre forutsetningen også nemlig at vi investerer i det enkelte mennesket. At vi skaper et skolesystem som løfter kunnskapen, som løfter kompetansen. Vi skaper et arbeidsliv som reinvesterer i de ansatte, som gjør at vi ikke, når folk ikke mestrer å lese og skrive godt nok til å holde på den nye jobben som kommer, fordi den gamle jobben mestret de, men den forsvant ut av landet, da gir vi det påfyllet kunnskap og kompetanse. Derfor har vi alltid prioritert de tiltakene som gjør at folk kan få kompetanseheving i arbeidslivet fremover. Det vi gjør i dag bidrar til om vi kan være stolt i møte med våre barn i fremtiden. Jeg mener at mangelen på investeringer for fremtiden fra regjeringens side bidrar til at de svikter fremtidige generasjoner.
De kommer altså til å skape større forskjeller, fordi det norske samfunnet kommer ikke til å kunne beholde en politikk som bidrar til mindre forskjeller i fremtiden, hvis ikke vi gjør noe på konkurranseevne og på investeringer i det enkelte menneskets kompetanse. Vi åpner da for replikkordskifte. Første replikant representanten Helga Pedersen. Til tross for Høyre sin nye retorikk, så viser de alternative statsbudsjettene fortsatt at en av de viktigste skillelinjene mellom høyresiden og venstresiden i norsk politikk går gjennom velferdspolitikken. Og jeg skal ikke påstå at vi ikke har utfordringer i det norske helsevesenet, men det at vi har et offentlig helsevesen som er tilgjengelig for alle, det har bidratt til små sosiale forskjeller i helse sammenlignet med de fleste andre land, at vi kan behandle stadig flere sykdommer, og at flere pasienter får behandling. I sitt alternative budsjett for 2011 så foreslår Høyre å øke bruken av private aktører i helsesektoren. Det begrunnes med at det vil føre til kortere ventetid og være kostnadseffektivt. Det trodde man også i Danmark. Derfor økte den høyrestyrte regjeringen innsatsen på private aktører. Antall private sykehus har økt fra 43 til 221, og man har gitt skattefritak på private helseforsikringer. Ventetidene har ikke gått ned, og det har ikke blitt billigere. Når man ikke har lyktes i Danmark, hva er da begrunnelsen for at Høyre vil gjøre det samme i Norge, annet enn av ideologiske årsaker? Representanten Solberg. Fordi vi har gjort det før. Dette var nettopp det den forrige regjeringen gjorde, og vi senket helsekøen med 50 000. Dette er jo arven etter Bondevik II-regjeringen. Vi kuttet sykehuskøene. Denne regjeringen har satt rekord i sykehuskøer. Det er altså flere som står i kø nå, før den helsereformen vi gjennomførte, som altså var mye motivert til at vi skulle få ned helsekøene. Så det er jo ikke så lett. Du trenger ikke løpe til Danmark. Du kan bare se historien i Norge. Det vi mener vi skal gjøre, er å gi folk valgfrihet. Er du godkjent for en behandling, ja, så kan du ta med de pengene til enten å gå til den private som kan gi den behandlingen, eller til det offentlige sykehuset. De fleste kommer til å velge det offentlige sykehuset, men vi mener det skal være offentlig finansiert. Og vi mener faktisk at det er et problem når folk pantsetter huset sitt til skorsteinen for å slippe å stå et år i helsekø, og det gjør de under den politikken som Helga Pedersen mener gir mindre forskjeller. Helseområdet er området for større forskjeller under en rød-grønn regjering. Representanten Pedersen. Ja, for det første så vil jeg minne om at det var Stoltenberg I-regjeringen som tok initiativet til helsereformen, og dessuten at det behandles 90 000 flere pasienter hvert år nå enn det det gjorde under Bondevik II-regjeringen. I Norge så står tanken om sosial og geografisk utjevning veldig sterkt. Høyre sin iver etter å åpne et helsemarked for private aktører, det utfordrer begge de her to elementene. Og la oss vende tilbake til Danmark. Der har altså regjeringen, i likhet med Bondevik II-regjeringen, gitt skattefritak for private helseforsikringer som gir rett til behandling på privat sykehus. 60% av danskene med inntekt over 500 000 danske kroner har sånn forsikring, men kun 12% av danskene med inntekt under 300 000 kroner har en sånn forsikring. For det andre er det jo sånn at en av de største utfordringene innenfor helse og omsorg er tilgang på kvalifisert personell i årene som kommer. Der sliter distriktene allerede. Og en privatisering vil føre til større konkurranse. Hvordan mener Erna Solberg at en privatisering skal føre til bedre sosial og geografisk utjevning, når bildet er sånn som det? Representanten Solberg. Fordi vi vil gi valgfrihet innenfor offentlig finansierte budsjetter, så betyr det at det ikke vil være behov for de samme private helseforsikringene som det faktisk er under den rød-grønne regjeringen. Helseforsikringene har økt med 134% de siste 5 årene. Det er altså denne regjeringen som tvinger folk over i private helseforsikringer til å pansette huset sitt når de har alvorlige sykdommer de skal behandles for. Det er ikke vi som gjør det, det er faktisk dere som gjør dette. Og så er det sånn at det prinsipielle spørsmålet om hva betyr dette, da vil jeg stille et motspørsmål tilbake igjen som kanskje Helga Pedersen kan bruke 3 minutter på senere i debatten. Eidskog kommune, under daværende ledelse blant annet av Arbeiderpartiet, vedtok å ha en forsikringsgaranti for alle innbyggere. Betyr det ikke at de da presser frem et privat tilbud hvis Eidskog kommune gjør dette? Eller er det bare hvis enkeltpersoner gjør det og arbeidsgivere gjør det? Det prinsipielle burde jo vært da
at Helga Pedersen sa at det var forbudt å forsikre seg hvis man synes at det var en utfordring, ikke at fordi om en arbeidsgiver gjør det eller andre. Neste replikant representanten Bård Vegar Solhjell. Deretter Trygve Slagsvold Vedum. President, la meg først følge opp det spørsmålet om privatisering, og spørre om privatisering av skolen, fordi i trontaldebatten så bekreftet Høyre etter litt om og men at ja, de vil sette i gang en privatisering av skolen hvis de vinner valget, og gjeninnføre den gamle friskoleloven. Den har vi jo bitt litt erfaringer med, for vi fikk prøvd den ut en kort stund før de rødgrønne vant. I en del norske byer, som Drammen og Tromsø, følte det til at en rekke skoler fikk innvilget sin søknad om å drive opp mot 25% av den samlede elevmassen i de fylkene. Resultatet ville blitt at dersom de hadde fått til å skaffe elever, ville de tappet mange av distriktsskolene i de samme fylkene. Så vet vi fra land som har en stor del av elevene inn i private skoler, at det er en av de viktigste forklaringene på store forskjeller, og at det er med på å opprettholde store klasseforskjeller. President, mitt doble spørsmål er, hvordan vil det gå Distrikts-Norge med privatisering av skolen, og hvordan vil det bidra til mindre forskjeller, som Erna Solberg de siste uka har blitt opptatt av? Representanten Solberg. President, vi først og fremst opptatt av den offentlige skolen, at den skal bli god. At de 98% av norske elever som går i en offentlig skole, skal møte en skole som gir dem et tilbud som gjør at de har lyst til å strekke seg, at de bygger sine egne kvalifikasjoner og sine egne kunnskaper. Jeg synes det er så morsomt at venstresiden bruker 98% av sin tid i debatten om skole til å snakke om private skoler, til tross for at det bare er 2% av elevene som gjør det. Vi pleier å velge motsatt. Vi snakker 2% om det vi synes er greit, nemlig at foreldre skal ha rett til å kunne velge hvilken utdanning barna deres skal ha. At det ikke skal være fordi det er en eller annen pedagog på tidlig 1900-tall som fikk en god pedagogisk idé, skal stoppe utviklingen for nye pedagogiske ideer. For det er jo det som er dagens situasjonen. Vi godkjenner bare Steinerskole og Montessori-skole. Det kan jo være en ny kreativ pedagog som har et godt tilbud, som vi kan lære noe av, fordi vi tror på mangfoldet. Og jeg kan si at det var en del skoler som jeg virkelig ble fascinert av, som ikke fikk realisere seg, som møtte en del helt nye pedagogiske metoder, men tenkte opp på norske lærere, og som ikke ble godkjent da denne regjeringen endret politikken. Da tappte vi noe, for det kunne vært spennende å se. Solhjell til replikk. Kanskje representanten Solberg sikter til de 15 Jon Bauer-skolene som aldri fikk prøve seg. Men jeg skal likevel spørre om noe annet, fordi for noen år siden så skrev representanten Røe Isaksen en minneverdig artikkel i Samtiden, kalt «Venn Harry møtt Preben», og jeg vil gjerne sitere litt fra den. «Jeg er fristet til å si at Høyre og FrP alene vil bringe ut det verste i hverandre», skriver han. Et slikt alternativ risikerer å bli uliberalt i innvandringspolitikken ved å stramme kraftig inn på antallet mennesker som får komme til verdens rikeste land. I forhold til personvern og rettigheter vil batongfløyen i Høyre hente styrke fra FrPs jag for flere fullmakter til politiet. I miljøpolitikken vil industrien alltid vinne på bekostning av miljøet. I internasjonal politikk vil veien gå mot mer handel, men ikke mot økning av fornuftig bistand som virkelig hjelper verdens fattige. Alternativet vil bli for statsvennlig på bekostning av det lokale selvstyret, og for teknokratisk i spørsmål om etikk og bioteknologi. Punktum. For å nevne noe. Sitat slutt. President, det kunne være interessant å bedt om representanten Solbergs kommentar, ganske enkelt. Representanten Solberg. President, min kommentar er at jeg er ikke så pessimistisk som Torbjørn Røe Isaksen var i sin yngre alder. Jeg er mye mer optimistisk på at Høyre klarer å få god gjennomslag for den politikken vi står for i de forhandlingene vi skal ha fremover. Pessimisme ligger ikke så mye for meg. Jeg har også tenkt å være med i en regjering jeg kan innestå for politikken til. Og ja, det vil være en stram innvandringspolitikk på asylområdet, men det vil være en politikk som også bidrar til at den skal være anstendig og rettferdig. Og det vil være en politikk som bidrar til at vi tar vare på menneskeverdet, også i bioteknologien. Det er viktig for Høyre å sørge for det. Det kommer til å være en politikk, uansett hvem vi ender opp med å skulle samarbeide med, som vi kan stå for med våre liberale, konservative verdier. For vi har så mye på borgerlig side som jeg mener vi kan realisere. Små og mellomstore bedrifter skal få bedre rammevilkår. Vi skal sørge for at skolen får et kunnskapsfokus i årene fremover. Og vi skal sørge for, ikke minst, at vi også gir gründere en større mulighet til å sitte igjen med litt mer og litt mer motivasjon til å kunne skape gode, trygge arbeidsplasser fremover. Neste replikant representanten Trygve Slagsvold Vedum. President, jeg var så enig i innledningen til representant Solberg.
Masse låst fast. Staten har bindinger. Jeg kunne ikke vært mer enig. Og derfor forundrer det meg at partiet som tradisjonelt konservativt og anstendig hopper bukk over en inngått avtale mellom staten og en av Norges viktigste distriktsnæringer, nemlig landbruket. Allerede fra 1. januar så må næringsutøverne i landbruket, hvis Høyre får gjennomslag for sin politikk, forholde seg til en helt andre rammevilkår enn det de har, og de har inngått en avtale med staten. Så mitt spørsmål til representanten punkt 1, det noen annen næring Høyre vil oppføre seg på samme måte overfor? Og punkt 2, representanten Solberg drømmer jo tydeligvis om å bli statsminister. Hvordan vil landbrukspolitikken i en Høyre-FrP-regjering bli? Når Høyre på en side kutter med 1,7 milliarder, FrP kutter med 6,4 milliarder, og dere ønsker totalt annet tollvern, hvordan vil norsk landbruk da framstå under din ledelse? Erna Solberg, vær så god. Jeg helt sikker på at representanten Slagsvold Vedum vet utmerket godt at Høyre har over lang tid ønsket en annen innretning på landbrukspolitikken enn den som føres av dagens regjering. Først og fremst har vi ønsket å slippe bonden fri for mange av de reguleringene som i dag ligger, som detaljregulerer. Sånn at fra 1. januar så ville man ikke bare møtt litt mindre overføringer, man ville også møtt større skattelettelser som bonde, man ville møtt en opplevelse av større frihet, for det henger sammen i vår landbrukspolitikk. Derfor tror jeg at vi trygt ville kunne si at landbruket, særlig de delene som var opptatt av å være fremtidsorienterte, ville fått en betydelig bedre rammevilkår enn det veldig ofte Senterpartiet forsøker å tegne av vår landbrukspolitikk. Det jo sånn at det vi foreslår nå, det vel omtrent på nivået med fjorårets nivå fra dagens regjering, og det var vel ikke forferdelig det. Ønsker Slagsvold Vedum en replikk til, så får han det. Vær så god. Takk, president. For det første det siste som representanten Solberg sa direkte feil, for at vi har ikke økt overføring til landbruket med 1,7 milliarder kroner på et år. Vi har økt overføring til landbruket med 500 millioner kroner, cirka på et år. Og i tillegg så har vi økt muligheten til å ta ut pris. Så Høyre har gjort seg til talsmann for punkt 1, redusere overføringen med 1,7 milliarder, punkt 2, redusere tollvernet, og hvis du tar bort de 2 viktigste bærebjelkene for norsk landbruk, så vil det ikke være lønnsomhet igjen å skatte for. For poenget med skatt at du skatter for overskudd, ikke for underskudd. Og hvis du både fjerner tollvernet og du reduserer overføringene, så det ikke overskudd. Og så spørsmålet mitt, kan representanten Høyre garantere for at hun ikke ønsker å finne noen mellomløsning med FrP på landbruksområdet, for da vil få en fullstendig rasering av dagens norske landbruk? Erna Solberg, vær så god. Jeg kan bare svare for hva som Høyres politikk, ikke for et tenkt regjeringsalternativ, særlig ikke fordi Høyres utgangspunkt at vi ønsker å samarbeide med 4 partier, ikke bare med 1. Og det ville jo være veldig spesielt hvis vi skulle gjøre opp i hver replikkrunde her enkeltsaker mot 1 parti, når vi egentlig ønsker å se en regjering dannet av Venstre, Kristelig Folkeparti, Høyre og FrP. Men jeg helt sikker på at vi skulle finne gode løsninger for norske bønder. Ja, vi et konservativt parti. Derfor lager vi ikke brå endringer innenfor landbrukspolitikken heller, men vi gjør små kursendringer som vil stimulere de som heltidsbønder til å kunne få større frihet til å bruke tilleggsressursene. Og jeg registrerer jo for eksempel at innenfor mange av de tilleggsområdene som norske bønder opptatt av, for eksempel bruken av utmark, regulering fra fylkesmannen og annet, så i dag mange bønder som sier de ønsker Høyre sin politikk, hvor vi altså ønsker å stramme inn på fylkesmannens inngrep i forhold til det dagens regjering gjør.